direkte inn her fra Bjørnholthallen etter årets første treningskamp mot Vålerenga futsal. Det ble en 7-5-seier til slutt. Hvordan synes du det gikk, Jørgen? Ja, det gikk vel greit. Det var vel ikke akkurat det nivået her vi burde lage oss på å ligge på resten av sesongen, men det greit å få en gjennomkjøring på ja, hvordan det å spille, ja. Ja, ja det var, gikk jo litt frem og tilbake, og det satt ikke helt 100%, men vi skaper mye sjanser, og kunne fort ha hatt flere mål der. Ja, flere mål, det var det ganske mange muligheter til. Ja, og så, så blir det litt enkle mål bakover. Har du noen forklaring på det, eller er det... Det grunnen til det blant annet meg selv, og mange håpløse feil fremover, litt sånn slurrefeil, dårlig oppspill, dårlig touch, første fotballkampen. Ja, ikke sant. Sånn ja. Men det godt det treningskamp da, så det ikke noen fare om vi slipper inn noen mål. Stemmer. Ja, nå det jo snøtt en uke igjen da, til det blir showkamp mot Kiel. Hva tror du om den da? Det blir vel artig det? Det blir veldig artig. Jeg skal passe med å komme noen kommentarer om hva som det kommer til å gå. Det blir bare spennende å prøve her for, så får vi gjøre vårt beste, så får vi se hva det fører til. Hvordan, har du noe tro på resultatet, eller? Vi kan vel ikke gå ut og si at vi... Nei, så kommer vi selvfølgelig for å vinne, men knepe en 1-0-seier til Kongsvinger Fotsal med brassespark av Gjermund. Ja, det hadde vært vilt. Ja. Ja, det er jo... Snøt en måned igjen til Stiseringspark i gang også. I fjor så gjorde vi forholdsvis greit til å være nyopprykka. Hva tror du om årets sesong? Hvordan tror du vi kommer til å gjøre det? Jeg håper på at vi kan ta et steg videre. Vi begynte jo fantastisk bra i fjor, så det tror jeg er en viktig fokus for oss å begynne like bra. Safe å skaffe noen poeng, så ikke det blir et jag. Ja. Ja, ikke sant. Og så skal vi vel ta hjem seieren i Brønske i år også. I Brønske er det seier igjen. Da har vi noe forsvaret. Ja. Da sier vi takk fra Bjørnholthallen og Kristoffer Haugen.